Skål da! Tiden han, er det deg? Så enten rett i trynet eller kravlig, liksom. Faen! Så hadde jeg flykikket deg rett midt i trynet. Jeg er veldig fornøyd med at jeg får servere dere dette på originalspråket. Eller kommunegrått, hva er det på engelsk? To pøvefalefløyter. Tusen takk for å si det, Helge Lindgren, bostre!